Full høyre, hold inn. Tre venstre pluss. 30. Fire høyre pluss. Ekstra lang. Nipper don't mean. Og don't fem venstre. Tre høyre pluss halvlang. Don't fem venstre. Tre høyre pluss halvlang. Nipper tre halvlang. 100. Venstre plite grønn 15, smal 3 høyre, 20, 9 3 venstre pluss halvlang. Åpner med smal grønn halvlang, dype 4. Åpner høyre på grønn, ned 70. Dype smal cut 5 min halvlang, 40. Glatt maybe 4 høyre pluss. Åpner 50. Pluss halvlang, nipper 5 min, 6 høyre halvlang, nipper min, hold inn, og turn 5 venstre over grønn, 70, 1 høyre, hold inn over grønn. 4 venstre pluss, halvlang, nipper 4. Right.